Dere jo enda ikke enige med Russland om delelinjen? Nei. Men vi følger havrettskonvensjonens prinsipp om at der det ikke er enighet om deling, skal man forhandle seg fram til en enighet. Og det har tatt tid, det er riktig, men hver dag kommer vi en dag nærmere en slik løsning. Så har meldingen en konstatering av NATO som ankerfeste i norsk utenriks- og sikkerhetspolitikk. Jeg synes det er en interessant analyse i og for seg, at NATO er en, for meg i alle fall, og for regjeringen, en veldig konstant størrelse og anker i norsk utenrikspolitikk, til tross for at vi har gått fra kald krig til en ny situasjon i Europa. Men betydningen for småstaten, som er nabo til den store staten, som ikke lenger heter Sovjetunionen, men nå heter Russland, og som går gjennom en turbulent utvikling og enda ikke er forutsigbar, betydningen for småstaten i en forankring i et bredere fellesskap er konstant, etter min mening. Før vektla vi mer de militærpolitiske grunnene til det, militære grunnene til det. Lederen av Landsdelskommando Nord sier at i gamle dager, eller under den kalde krigen, forberedte vi oss på å møte én massiv militærtrussel. I dag forbereder vi oss på å møte 10-15 risikofaktorer. Og når han snakker om risikofaktorene, så er det følgende fellestrekk med dem. Ingen av dem er eies av forsvaret alene. De er sivil-militære. Transport, energi, miljø, atomsikkerhet, migrasjon, kriminalitet og så videre. Og ingen av dem er eiet av Norge alene. De må løses av Norge, nordiske naboer, atlantiske naboer, og i de aller fleste tilfeller sammen med Russland. Og den historiske oppgaven for oss, hvor vi må ha tålmodighet og fasthet, det er at Russland i flere av de sakene må være løsningen snarere enn problem. Det utfordrer det jeg kaller våre mentale kart, hvor vi fortsatt har gamle instinkter igjen på hvordan vi behandler og ser på vår nabo i nord. Vi skal ikke glemme hvorfor vi hadde de instinktene, men når vi kaller prosjektet refleks, så er det fordi at vi skal også teste refleksene. Og jeg mener at denne meldingen skriver nordområdesatsingen inn i en bred kontekst. Hvorfor den er viktig for Norge, hvorfor den er prioritert, og hvorfor den kommer til å fortsatt å være prioritert. Slår vi sammen klimaendringene og følgende av det i et strategisk perspektiv, så ser vi jo konturene av seilingsledene mot Asia over Polen, framfor gjennom Adenbukten og andre problematiske farvann. Husk det, på 90-tallet så ble det trukket fram rundt Barentssamarbeidet som en framtidig visjon, og lagt egentlig til side, for det lå 100 år fram i tid. Og Hamsun mente at om 100 år er allting glemt, og det å planlegge politikk for 100 år er en ganske lang strekk. Så kom det internasjonale klimapanelet med sitt første utkast til rapport, og sa at Polhavet kunne bli isfritt rundt 2080. Det er ikke 100 år, men det er lenge til. Men da rapporten kom, så sto det 2040. Og da rapporten kom til behandling, så var tallene skjøvet helt fram til dette tiåret, eller nesten. Eller altså det tiåret vi går inn i. Så Nordøstpassasje og Nordvestpassasje og de som driver med skipsfart planlegger å tenke strategisk rundt det. Jeg hadde ikke trodd at en av de tingene som vi nå legger inn i nordområdesatsingen er maritim logistikksatsing i nord, ved læresteder, hvor det er et samarbeid mellom stat og rederinæring om opprettelse av, altså satsing på dette feltet. Store strategiske endringer som er her. Men det meldingen gjør på NATO og nordområdene, det er å si at NATO ivaretar en grunnleggende, helt avgjørende eksistensiell sikkerhet for Norge, som vi må være med på å ivareta, nemlig solidariteten mellom allierte. Men de aller fleste daglige, ukentlige, månedlige, årlige utfordringene vi kommer til å møte i nord, er ikke nødvendigvis automatisk NATO-relevante. Det er små og store saker som følger av at flere ferdes der, flere har noe å bestille der, flere har trafikk, og det kan komme interessemotsetninger. Det er ikke vanskelig å se at kombinasjonen av nye transportårer, ressurstilgang og generell global ressursknapphet, summen av det er konflikt. Menneskenes historie har en lang rekke eksempler på det, men det må ikke bli slik. Det ligger også i landenes og menneskenes makt å hindre at det utvikler seg i den retningen. Derfor så er det som jeg kaller en bredere vev av sikkerhet i nord et veldig viktig satsingsområde for Norge. Meldingen slår det veldig tydelig fast. For 10 dager siden så ledet jeg sammen med Hillary Clinton i State Department i Washington et seminar om Arktis og Antarktis, sammenhengen mellom de to, utfordringen rundt de to polene,
Norge, USA og Russland som arktiske stater med Danmark og Kanada har her en stor og spennende agenda som kommer. Meldingen forklarer hvorfor dette kommer til å være et viktig prioritert område for oss. Så skal jeg runde av. Jeg kunne i og for seg snakket med godt over i lunsj og middagsmøte nå, hvis det er mulig for det. Men jeg skal forsøke å runde litt av. Dette er også en melding som jeg tror for første gang skriver grunnig gjennom energi- og utenrikspolitikk. Norge som energinasjon, hvilke føringer har det for utenrikspolitikken? Jeg har lagt veldig vekt på å videreføre den tradisjon at vi ikke politiserer vår energiproduksjon i den retning at vi sier at vi selger energi til den nasjonen og ikke til den ut fra et politisk valg. Det er uklok politikk for det som fortsatt er småstaten. Og det samme må gjelde i måten vi forvalter vår finansresultat av oljetrafikken, energiressursene. Det må heller ikke investeres i den nasjonen fremfor den fordi vi har en spesiell politisk konjunkturpreferanse for den ene fremfor den andre. Men når det er sagt, så er det ingen tvil om at energi- og finansressurser i dag er en del av det norske fotavtrykk. Ofte ser de vi møter på utsiden dette mye klarere enn vi selv gjør. Og det er derfor jeg har sagt i noen sammenhenger at når jeg kommer til et land, så spør jeg alltid ambassadøren hvor tungt er pensjonsfondet investert i ditt land. For når statens pensjonsfond utland i dag eier 1,5% av alle aksjene i Europa, så er det klart at det er tungt nærvær finansielt i de ulike landene, og det er en del av den identiteten vi blir møtt med. Det får betydningen for organiseringen av utenrikstjenesten, vår behov for å forstå og analysere hva som skjer på de brede energidagsordene. Det er grunnen for eksempel til den prioriteringen vi har gjort med å opprette ambassade i Algerie, et krevende land, men viktig for energileveransen til Europa, og at vi nå i disse dager oppretter ambassade også i Kazakhstan, viktig i denne store sentrale asiatiske regionen, som Norge har sett på langt borte, men som nå egentlig kommer veldig nær som følge av disse spørsmålene. Igjen, langt borte dimensjonen fungerer dårlig som metafor. Så til sist vil jeg si at vi har da en gjennomgang i del 3 av denne meldingen om noen utfordringer knyttet til forvaltningen av utenrikspolitikken. Dette er et område som stortingsmeldinger sjelden opptar seg med, og de bør ikke gjøre det heller, fordi, som det heter, utenrikspolitikken er regjeringens prerogativ, og regjeringen inviterer ikke Stortinget til å diskutere hvordan regjeringen organiserer sitt interne arbeid. Likevel mener jeg at det er viktig her å slå fast at det stiller utenrikstjenesten overfor en del utfordringer som jeg ikke inviterer Stortinget til å gå inn og bestemme hvordan vi skal organisere avdelinger i UD, men det er en interessant del av debatten vår. Hvilken kompetanse trenger vi? Hvordan er dette en utfordring for hele forvaltningen? Handelspolitikken, som jeg har ansvaret for, altså WTO-forhandlingene, berører jo en lang rekke departementer. Som sagt, de aller fleste departementer har oppsett for å håndtere internasjonale saker. Og det er også et spørsmål som ikke meldingen går inn på i detalj, av naturlige grunner. Koordineringsutfordringene. Hvordan sikrer vi det som på fagspråket kalles koherens, at ting henger sammen? At våre posisjoner i de ulike forhandlingene henger sammen? Jeg tror alle som steller med utenrikspolitikk opplever at dette er en løpende utfordring. Og det finnes ikke noen enkelt grep for å løse den knuten, men det er en utfordring. Det er en situasjon i Norge at statsministerens kontor er langt mindre i størrelse enn de fleste statsministerkontorer ute. Det sitter folk her som har jobbet her og vet det godt. Og man kan alltid tenke seg fram at Norge bør gjøre som alle andre land, lave et veldig stort statsministerkontor som har tung koordineringsevne. Jeg har jobbet her i 9 år, og er i tvende sinn på det. Fordi det fortsatt er en ganske god kvalitet i Norge at fagdepartementene har ansvaret, og statsministerens kontor er en effektiv koordinator i midten. Alle EU-land har lagt EU-koordineringen stort sett til statsministerens kontor, og det har gjort at det blir store koordinerende avdelinger. Ja, hvis Norge ble EU-land, så tror jeg også vi måtte velge et slik grep, fordi du hver uke, flere ganger i uka, skal ta posisjoner på en lang rekke områder som omfatter alle departementene. Men vi er altså ikke EU-land, og det kan ikke være noe grunn for å gjøre endringer i en slik struktur, hvis den fungerer, med hensikt på en tenkt hypotetisk situasjon. Så det er altså et kort refleksjon av hvordan meldingen er. La meg bare avslutte igjen med å si, det er ikke en stortingsmelding du kan slå opp.